Verdens beste beskjed i dag. Jeg fikk en melding nå nettopp om jeg ville få frisørtime klokka 12 i dag. Nå er klokka 10:30, så jeg skal bare ta treningsøkta mi for i dag, og så sminke meg litt, og så dra til frisørsalongen! Jeg gleder meg så jævlig! Jeg har ikke vært hos frisøren siden slutten av januar. Og jeg gleder meg til å bare ta inn håret mitt igjen og bare føle meg fin. Fordi jeg føler hår er det jeg bryr meg mest om, vipper og sånt. Det går fint liksom, det kan jeg. Det er ikke så jævla viktig. Men hår. Her er håret mitt. Jeg skal ta med meg det her til frisørsalongen etterpå. Så endelig så får jeg satt på håret mitt igjen. Og så lukter det så godt, fordi jeg har vasket denne veien. Ok. I dag så er det kanskje den beste dagen på lenge. Fordi jeg skal nemlig bli kvitt det kråkereiret her. Og så fytti svarte for en ettervekst. Og det er gult, og det er bare helt jævlig nå. Så nå skal jeg likevel ned til Tango Frisør, som da sponsorer meg med frisørtimer. Og sponsorer video, ja, sponsorer håret mitt da. Så jeg skal ned til Tango Frisør Point nå. Det er ingen andre der enn dagligleder og meg. Jeg tenkte bare å snakke litt om forhåndsregler, fordi at vi er i en veldig rar tid. Og det her er en tid hvor, altså, nå er nettopp frisøren åpnet, og det er sånn og sånn og sånn. Så da vil jeg bare forklare litt først. Tango tar denne situasjonen her veldig seriøst og veldig alvorlig. De gjør også, er med sånn som alle andre på å stoppe denne her spredningen av covid-19. Alle ansatte har kurs i smittevern. De følger alle retningslinjer som er laget for bransjen. Og de har i tillegg ansatt ekstra hjelp for å vaske salongen og desinfisere alt utstyr og slikt. Sånn at, ja, man ikke, altså, ikke det er bakterier overalt. Ok, så alle telefonene er satt over til hovedkontoret, sånn at alle frisørene kan fokusere på bare å jobbe og kundene og sånn. De ønsker også at alle skal føle seg trygge i dem salonger, noe jeg absolutt gjør, for å opplyse om liksom viktigheten med å følge de reglene som er satt. Fordi jeg kan bruke kameratelefon da vi er alene i salongen, som er i dag, at jeg er alene i sesongen med bare Steinund. Og da betyr det at jeg kan bruke mobil og kamera. Men hvis det hadde vært, vi må på en måte bare gjøre det sånn her. Så jeg har timen om et kvarter, så jeg tror jeg bare skal kle på meg og komme meg av gårde, sånn at jeg rekker å være der til tida. Så er det bare å følge med. Jeg gleder meg til å få en extensions igjen, farge ettervekst og bare be a new girl, you know. I saw Wendy's, where you are from? Aisa, Aisa, Indies, Indies, yeah. Live free, speak your peace. Stay humble in these streets, yeah. In these streets, let's go. Playground parks with the trees and the cars. Brownstone buildings with the kids on the porch. Murals on the walls for the ones that we lost. Bodegas on the corner, let me see what's in store. Subway stations with the maps and the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on. Statue of Liberty, we holding up the torch. If they ask where I'm from, tell them this is New York. We from the home of the biggie, people blowing they ciggies. And these girls going wild cause they flashing they this litty. Watch your steps cause these blocks be. We grew up on that bad boy in 96 with Diddy. Take a walk, come with me, let me show you what really go down. Fiends on the corner, every hood got a deli or crowns. Cops pull us over, it don't matter if you black or you brown. City never sleeps, this the place that where hip-hop was found. Playground parks with the trees and the cars. Brownstone buildings with the kids on the porch. Murals on the walls for the ones that we lost. Bodegas on the corner, let me see what's in store. Subway stations with the maps and the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on. Statue of Liberty, we holding up the torch. If they ask where I'm from, tell them this is New York. I look around as I'm viewing the city. Skyscrapers and bridges, bright lights, fast life, Manhattan living. Crossover downtown, welcome to the concrete. The Nets to Barclays, the Mets to Yankees. Ubers in yellow taxis. And while I'm fitted with some butters, we her savvy. When tight jeans was baggy. From JFK to LaGuardia, city that never sleeps, insomnia. Home of Junior Mafia, word. Playground parks with the trees and the cars. Brownstone buildings with the kids on the porch. Murals on the walls for the ones that we lost. Bodegas on the corner. Tenk på en ting i dag som jeg har litt lyst til.
på en liksom pallelugg. Ja. Hva tenker du med? Sånn rett foran liksom. Nei, ikke pallelugg, men sånn halvlugg kaller jeg det. Sånn, du kan dra den bort og du kan bruke den litt for å halvveis lugg. Når man har midtskill sånn på siden. Sånn, du kan legge den litt sånn på siden der, og, for du jo glad i det. Men det klart at når du har hester av det, så får du ikke alt med deg opp da. Men da kan det liksom variere litt. Også. Ja, men vi kan prøve det. Ja, for da blir du sånn... Det litt rønn enn ny på en måte. Jeg har vurdert det selv, ja. Men jeg har vært litt sånn, for jeg er så glad jeg hadde sånn lav hestal, men det er jo bare å ta sånn ja, men da kan du ha en, ja, du kan ha en lav der, så kan du, det blir jo ikke sånn pannelugg som du ikke kan gjøre noe med, du kan bare legge litt på siden, det er ofte veldig fint, det blir litt sånn 70-tallslugg som bare ligger litt der sånn. Tror du det blir bra? Skal vi gjøre det? Ja. Press på at vi må gjøre nytt ja, nytt da. Ja, men jeg har tenkt på det, jeg bare har ikke turt det, nei. Så nå gjør vi det. Nei, men da gjør vi det da. Det vokser ut igjen. Det vokser. Let me see what's in store. Subway stations with the maps and the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on. Statue of Liberty, we holding up the torch. If they ask where I'm from, tell them this is New York. Brooklyn, Brooklyn, BK all day, BK all day. We go hard, we go hard, yeah, yeah. What's up? Brooklyn, Brooklyn, BK all day. Jump for the shit, all top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the light sticks. Maybe help me spark the ideas. We got nowhere else to go, it's only up from there. I've been on my own, just running through the field. Say vivid for the ears, I know that's how they like. Yeah, I fantasize, tell me that it's real. When it's all said and done, I said it how I feel it. I let them hear the fear of a passive aggressive. Angry black man with a passion. Steady grip while I shoot to the stars with a full clip. Trotting on with a loose sleeve, then I proofread till I lose sleep. Couldn't handle the truth when you bed with the right. Love at first sight shit, art over hype shit. Need a sound bite for the time capsule. Press play, they pause time for a bit. Smitten, I admit it, cause they could get. I'm in love with the fine print. Scribble type of shit they wouldn't find behind the whitest visions behind the eyelid. Tell it reckless with the clauses. Careful with them cost me. Need a shit forever, but I never ever stop until they put me in the coffin or they off me. Fuck niggas quick to auction, they false print. Always with the shit with a caution. Hold the 10 toes down for the dogs, you can see the paw print. Searching for the answers in the bottom of the last strip of the handle. The beginning of the candle. Doing shits to myself, yummy fears when I'm looking in the mirror. I'm seeing somebody else, yeah. Mi corazón is on my sleeve shoulder. Every thing on a rose gold and my glow from me. I couldn't pinpoint on the globe, so I wanted to go from me. Just know that I don't fit in, but I wanna feel everything. Yeah, everything, yeah. Got my eyes low, with the sky foes, where the rhyme floats, I don't really know. Just what we might go with the mind scope. So many things I never learned with my eyes closed. Too busy with the schemes, on the telling of my dreams. On the rail, bitch, I grind like my life's on the line, hella wired. Men altså, er jeg en ny person, eller hva? Men luggen her må jeg vende meg til, for at jeg har aldri hatt lugg i hele mitt liv. Jo, da har jeg den, jeg gikk i 7. klasse, så hadde jeg lugg. Jeg brukte den aldri, jeg satt den alltid opp. Herregud, her er folkens gud! Se på håret mitt! Da, jeg er målløs. Jeg føler for det første, I'm back. For det andre, I'm better. Because of this fjoning. Håret mitt har jo aldri vært lugg før, så det vil jo legge seg litt rart og sånn starten nå. Herre fucking Jesus. Se på håret mitt. Altså, det her kommer jo til å være en ting jeg må vende meg til. Fordi det kommer alltid til å være hår i trynet mitt, med mindre jeg sånn sprayer den ned. Men, og jeg er så fornøyd. Altså, tusen hjertelig takk, Steinen. Du er jo verdens beste. Og tusen takk til, altså, Tango Frisørkjede. I love you guys. I really do.
Oh my god. Så nå er jeg hjemme fra Tango frisør, og jeg er super fornøyd. Altså, jeg kunne ikke vært mer fornøyd. Jeg har ventet og lengtet til frisørtimen nå i flere uker og måneder, og you name it. Og så bare bam. Og de er så sagt supernøye med å sprite alt og skillevegg ved vaskene, hvor man vasker håret. Og altså, alt er tipptopp tommel opp, og jeg ble skikkelig sjokkert, for det var kjempebra. Altså, alvorlig. De tar det her alvorlig, og det skal alle gjøre. Altså, uansett om du jobber som frisør, eller om du jobber i barnehage, liksom. Så jeg ville bare vise dere en ting som jeg fikk med meg hjem. Det er en hårkur fra Bella Color Motion. Og det her er en hårmaske, eller en hårkur, som skal både bevare håret, hårets farge. Nå har jeg glosset det, som betyr at jeg på en måte har farget håret etter jeg bleiket det. Jeg har helbleiket det. Det er jo kjempehvitt og fint oppi her. Og så har jeg da, eller steinen, glosset det etterpå. Sånn at det er pigmenter inni her som jeg må ta vare på. Og da funker den her. Og så er det også Vellaplex i den, som er veldig bra på bleika hår, som holder håret sunt og friskt. Og så den her gleder jeg meg til å teste. Jeg elsker jo alt jeg er. Åh, den lukter godt. Det er sånn tjukk konsistens, det elsker jeg. Så jeg gleder meg sykt å bruke den her. Jeg elsker alt som har med hårmasker, balsam, shampoo, kurer. Alt sånn i dusjen er liksom... Så jeg ville bare si tusen takk igjen til Steinen og Tango frisør. Og altså, det extensionene her hadde jeg jo med meg hjemmefra, for det var det. Det er det extensionene jeg bruker nå. Så vi bare stusset det litt grann ned i her, og så klippte jeg jo lugg. Det er jo veldig uvant. Jeg kan ha den sånn, eller sånn. Eller helt tilbake, eller sånn. Altså, det er så mye jeg kan gjøre, da. Og jeg tenker at det er jo bare hår, det vokser ut igjen, så det er ikke verdens ende at jeg kanskje ikke liker det, men jeg tror jeg kommer til å like det veldig bra. Det former og rammer inn ansiktet mitt. Jeg bare sover nei. Så nå er klokka 16:50, så jeg skal snart dra hjem til Re og spise steik. Altså, så spennende at jeg har lugg. Altså, jeg har aldri hatt sånn her lugg før. Jeg vet ikke hvordan jeg liksom gjør det her engang. Tar jeg alt bak øret, og så har jeg det litt sånn, liksom. Er det søtt? Is this cute or... Herregud, jeg har så hvitt hår. Jeg har ikke hatt så hvitt hår noen gang, tror jeg. Jeg er så fornøyd. Altså, det er superblond. Så sykt gøy. Så jeg skal bare klasje på med litt bronzer akkurat her. Her hvor bleikinga har tatt over sminka mi. Og så ses vi egentlig bare litt senere når jeg har noe spennende å fortelle. Since I'm out.